Velkommen til min videoblogg. Jeg har presset råd til Elias Bekkvolds videoblogg. Tralalalala. Halla. Halla. Vi er Ingrid og Robert, og vi er med på vår egen lille business-idé, da, som vi kaller for Team Rocket. Og vi vasker jasker enn line. Ja, sjekk det synet. Ja, det skal dere få sjekke snart. Bare. Ja, det som er da, at det begynte, hele greia begynte jo med at jeg liksom, jeg kom på en idé, og den var dritfet, alle bare, Og så var det egentlig jeg da som sa at det kan vi kan jo gjøre det da, og egentlig så var det kanskje jeg som sa det. Men, nei, det var ikke sånn, det var faktisk jeg som sa den ideen at vi skal ha noe som heter Team Rocket. Jeg fant det. Ja, men uten meg så hadde det ikke blitt noe. Nei, jeg vet jo det, men uten meg så hadde det ikke blitt noe. Nei, derfor vi er team da. Ja, Team Rocket. Ja. Yeah! Ganske tungt i oppveksten da, når jeg ble ofte banka for at jeg gikk rundt og vasket biler til folk. Ja, og jeg ble ofte låst inn i et kott da, fordi jeg ikke kunne la være å vaske biler. Ja, det var han Sorek, det som alltid låste deg inn da. Ja, han låste meg alltid inne, for han syntes at det ble litt for hot når jeg vasket den bilen. Kjær, alle syntes jeg var så digg da jeg stod der og vasket, for vi hadde jo sånn intim stil når vi vasket biler, ikke sant? Så. Vi gjør det på vår egen måte. Ja, det er liksom det er hjerte. Ja, businessmålet har slått veldig an da, fordi at vi er så entusiastiske på denne vaskingen. Og vi gjør det fra hjertet og ut. Det er ikke noe vits i å ta det fra utsiden og til hjertet. Nei, men ta det fra innsiden og ut. Ellers så funker det ikke. Da funker ingen business. Enten så har du bilvask i hjertet, eller så har du det ikke. Det er to forskjellige mennesker her i verden. Men husk, det her er bare ren business. Ja. Det er ikke noe mer bort fra hjertet. Det er bare ren business. Ja, ren. Det skal vi ha med. Rent. Og pent. Rent og pent og såpete. Noen kan kanskje si at vi er liksom tapere når vi står der og ser om noen kan le og peke litt av sånt. Ja, men det er dem som er tapere. Ja, det er dem som er tapere. For vi gjør det vi vil gjøre. Vi har oppnått det vi vil i livet da. Vi har liksom andre kanskje ønsker å bli rockstars og movie stars. Mens vi har lyst til å bli mer sånn vaskestjerner. Ja, vaskestjerner da. Og vi spiller jo veldig mye på kroppen vår da. Når vi og, vasker. For å si det. Sex, det spiller veldig mye på. Ja, vi spiller veldig mye på det da. Og det har vi fått god tilbakemelding på, spesielt den eldre garde. Den er veldig entusiastisk. Ja, gir oss veldig mye tips og sånn. Og veldig god kritikk. Ja. De pleier som ofte å stå og se på oss når vi vasker skjermen. Ja, det er ikke bare. Det er chill og digg liksom. Jeg har sett noen som bruker kikkert, jeg er langt bortifra, bare for å få med seg showet. Men da, den der er ikke lov, da kan vi faktisk anmelde dere. Ja. For at dere må vi betale. Vi vet det, fru Hansen, at det er deg. Ja. Can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous. I'm falling. Det som er at vi vasker jo ikke bare sånne ting som vanlige biler. Vi vasker også små biler, sånn som små traktorleker. Busker. Og sekker med jord.